Nå skal jeg vise deg hvordan du legger laminatgulv. For å legge laminatgulv trenger du disse verktøyene. Noen laminatgulv kommer med ferdig påmontert underlag. Har du et slik gulv, kan du legge det direkte på undergulvet. Husk at hvis det er betong, så trenger du å bruke fuktsperre mellom. Har du ikke et laminatgulv med ferdig påmontert underlag, så må du legge det først. Det finnes en rekke forskjellige alternativer av dette, så det er viktig at du setter deg inn i hvilket underlag som passer best for ditt gulv. Før du skal legge gulv, må du tenke på hvilken retning du skal legge gulvet ditt i. Det er hovedsakelig tre hensyn å ta her. Hvis du legger gulvet ditt på tvers av en lyskilde, vil skjøtene synes bedre fordi det kommer skygger. Legger du gulvet ditt i bredden av rommet, vil rommet føles bredere. Og hvis du legger gulvet ditt oppå et allerede eksisterende tregulv, må du legge gulvet ditt på tvers av det allerede eksisterende tregulvet for å få et mer stabilt og jevnt gulv. Vi skal nå legge gulv langs den korteste veggen i rommet, altså i bredden. For å unngå å ende opp med små biter, anbefaler vi at du legger ut gulvbordene i forkant for å se at det går opp. Ser du at du ender opp med en kort bit, anbefaler vi at du kapper det første gulvbordet. Husk å ikke bruke biter som er mindre enn 30 cm. Regn ut hvor bredt det siste gulvbordet ditt blir på denne måten. Ta rommets lengde og del dette på gulvbordets bredde. Da finner jeg ut hvor mange gulvbord som går opp i lengden på rommet. Siden dette ikke går opp i et helt bord, regner vi videre ut at 0,13 deler av ett bord tilsvarer 2 cm. Da ender jeg opp med at det siste bordet blir 2 cm bredt. Det kan være utfordrende å avslutte med en bredde på 2 cm, og det kan også bli ustabilt og mindre pent. Derfor legger jeg sammen bredden på det første og siste bordet. 15 cm pluss 2 cm. Det blir til sammen 17 cm i mitt tilfelle. Jeg deler 17 på 2 og ender dermed opp med at det første og siste bordet blir 8,5 cm. Dette gjør det enklere å legge det siste bordet, samt at det gir et penere resultat. Underveis når du legger gulvet, bruker du avstandsklosser for å få klaring mellom gulv og vegg. Laminatgulvet klikkes enkelt sammen på denne måten. Husk å variere lengden på det første gulvbordet på hver rad, slik at ikke skjøtene kommer overfor hverandre. Når jeg kommer til enden av raden, må jeg kappe bordet. Da snur jeg gulvbordet, legger det inntil, husker å få med klaring. Da bruker jeg avstandsklosser for å få riktig avstand, og måler opp. Når det kommer til vinkler og søyler i veggen, sånn som her, så må du kappe til for å tilpasse. Legg gulvbordet inn til veggen med avstandskloss imellom. Kapp ut utsnittet. Legg bord på plass. På andre siden av søylen gjør du akkurat det samme, bare speilvendt. Ettersom jeg kappet bredden på den første bordlengden, avslutter jeg med en fin bredde på den siste bordlengden. Sånn, da er laminatgulvet lagt, og da er det klart for å legge lister.